Da har vi badekar, vi har tur til Thailand, vi har oppvaskmaskin. Men er det nok? Vi går videre. Vi går videre. Da må vi forklare hva som skjer. Du vet det tydeligvis. Jeg har hørt rykter. Ja. Dette betyr hun fikk altså null. Det betyr at hun skal spille om de, er det tre terninger igjen? Det stemmer. De tre terningene som er igjen, Ingar. Og hvis hun spiller fem kort, får ikke lov å bytte. Hvis hun klarer det, så får hun de tre terningene som er igjen. Er ikke det riktig? Det stemmer. Yes. Da. Da. Braker det løs her. Vi går på. Fem kort. Starter med en nier. Hva tror dere den er? Det er veldig stille. Det er vanskelig å si. Vi går ned. Vi går ned. Fra ni går vi ned, og vi går til fem! Det går så det suser. Hva gjør vi da? Det er vanskelig å si. Hva sier logikken da? Vi går opp. Vi går opp på fem. Fra fem går vi til... Ja. Datteren din har begynt å kle av seg, så jeg har fått skoene. Hun vil legge seg snart, tydeligvis. Men holder ut. Hva gjør vi nå, da? Opp eller ned? Hva sier du? Du må bestemme. Du bestemmer selv. Nei, jeg må få en... Hva sier du? Stol på deg selv. Stol på meg selv. Ja. Er det deilig? Ja. Så har man ingen å skylde på. Uff, ja, nei, det er ikke noe lett. Ja, du gikk ned på den forrige nieren. Ja. Føles det annerledes nå? Da gikk det bra. Ok, Salen, hva tror dere? Ja. Jeg går ned. Du går ned? Jeg går ned. Hun har spar 9. Hun har valgt å gå ned fra 9 til... Jeg må bare rydde til minste barn her. Men nå, Ingar, vi starter med... Ja, vi tar det nedfra. Vi tar det i tur og orden, skal vi ikke bare det? Begynner med en. Vi tar resten. Ok, da begynner vi med altså fra destinasjon 71. Så har du vunnet tur til Nordkapp for fire personer. På Magerøya får dere oppleve Nordkapp på sitt beste, og får det helt konge med blant annet kongekrabbefiske. Premien har en verdi på 40 000 kroner. Ja, det var luke 1, var den all right? Det var helt greit. Det var helt greit, ser hun. Veldig bra. Da tar vi luke 4, Ingar. Går vi videre. Fra Kanal Digital så har du vunnet en 4K-TV fra LG, nettbrett fra Huawei, dekoder, Apple TV, 10 valgfrie filmer og 12 måneders kostnadsfritt abonnement. Og premien har en verdi på 25 000 kroner, så nå mangler det bare popcorn. Vi har en terning igjen, og den er det 6-tall på, Ingar. Det er det, og da kan jeg bare si velkommen til fremtiden! Fra Claes Olsson har du vunnet smarthusdingser til en verdi av 25 000 kroner. Kontroller elektronikken din trådløst, styr belysning, sett på kaffe og skru opp temperaturen med mobilen.
et lite regnskap nå før, mens du tenker deg litt om. Ingar, har du fått sveiva i gang kalkulatoren? Ja, skal jeg summere opp her? Jeg kommer fram til 172.000. På en lørdag. Ja, det høres bra ut. Jeg er helt enig. Gangen videre nå er at du kan ta med deg de 6 terningene, få en strålende jul, eller du kan gamble, gå videre. Da er det 5 kort uten bytte for å spille om bil. Går du videre, hvis du klarer det, så er det 5 kort til uten bytte for å spille om hus. Hvordan bor du i dag? Bor i et rekkehus. Har det fint? Jeg har det veldig fint. Ja. Jeg har det. Det hørtes ut som det var et menn. Det hadde vært kjekt med både enebolig og bil. Men jeg tror jeg må trekke meg nå. Du tror at det sitter en i Bergen og er veldig happy? Jeg tenker at hus har jeg og bil har jeg. Alt det andre har jeg ikke, så jeg vil ta med meg det jeg har fått til nå. Du kan stå og tenke deg litt om. For Leona. Leona, vi må jo dele ut litt til dere også, selvfølgelig. Ingar, vi har jo... Vi har Super Nintendo, vi har headset, som jeg synes Leona må ha, ikke sant? Ja, det høres fint ut. Ja! Du får de pakkene. Ikke sant? Føler du at vi har kommet til veis ende? Jeg tenker at jeg må gi meg her. Mm. Er det en plan du la på forhånd, egentlig, eller? Det er lett for de å si, da. Ja. Jeg tenker at det er helt greit å gi seg på topp. Jeg bare, altså, det vet... Altså, når dere sitter og roper «gå videre, gå videre», har dere ikke møtt en bergenser før, eller? Det nytter jo ikke å snakke til en bergenser, for når de først har bestemt seg... Så blir det sånn. Hadde jeg rett? Ja. Ok, hvilken... Hvordan er det med de du jobber sammen med? Sitter de og ser på i kveld? Det vil jeg tro. Jeg gjør det. Skal du sende en hilsen, eller? Jeg vil sende en hilsen til alle barna og alle de voksne i Sofus-barnehagen. Ja. Det er helt fantastisk.